Det kjennes jo av stemning, og alle har tatt seg alle fysikere han har. Konfirmasjonsdress på Kim, er det faktisk? Konfirmasjonsdress? Nei, fysen har. Han har et råd til bunad, så han fikk dress i stedet. Ja! Absolute 80s. Nei, jeg har bare... Du har ikke kjørt inn noe, da var det bare sånn kjent. Du kan ha det kjøpet!